Nei, men det begynner å bli nå. Ja, fy faen, just. Shit. Sitt i bilen da, og koser deg, ja. Skulle ikke du gi deg, ja? Jeg blir nok, ja, altså sniperen, altså drept av en som ikke kan stå og oppleise den gang. Det ikke drepte. Bra. Drepte. just. Det jo nå du burde lage video, du vet det, ja, og legge ut. Hva det for noe nå da? Nei, gud, skjønner ikke jeg lusstrøm dette. Men, just! Nå har du fått en jobb. Jeg smaker, jeg smaker. Yes. Jeg tror jeg har... Just! Tegnet et mål på ryggen min, ja. Just! Ja. Nå har du fått en oppgave. Dette skal legges ut på 2T1-sida. Jo! Det skal det! Jo! Du må i trappa, Erik. Faen, jeg datter med deg, ass. Du må i trappa over oss. Jævlig bra! Nei! Den må beklageligvis med den også, altså. Just. Ja. Wow! Mufflon, han, Jørgen har tegnet en digert mål på huet mitt. Jeg er admin, Trond. Og Christian er admin, er du ikke det? Jo. Det to admin her. Hvis du gjør slik, Trond. Hvis han svensken tok og teamkille to stykker med sniper-rifle på vårt eget lag, da er det ikke et uheld. Ole, du står for å se feil vei. Hva faen har du sier på? Det er just! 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 Vær så snill og lag film til dette her. Jeg skal gjøre det. Den tanken tåler ett skudd til. Og den filmen skal hette Ole ser feil vei. med sniperen i parentes. Å, herregud. Skyter fred, heter det. Ole har drukket øl og ser feil vei. Nei, jeg ligger nederst på langstiga, om det er kanskje ikke noe rart, da. Det er jo litt charmeren med serveren, dette her. Hva da? At jeg blir skutt? Nei, jeg synes ikke det er charmeren i det hele tatt, jeg. Det er et helvete. Au! Alle jeg ser, de er jo faen meg kameratene mine, tror jeg da. Det, jeg skal ikke si noe, det kan være fordi du ser feil vei bakover. Nei, ser han for... ta på han hjelmen, da. Du når det? Ja. Så altså, grav deg svart høl, og så krabb ned i, og så ser du noe, så venter du på det med alle andre. Ja, nei, jeg tror jeg drekker det, for jeg vil hente meg null til, for dette synes jeg var interessant. Jeg ser maling tørker, det er jævla på ditt, da. Åh, fy faen, just. Erik! Yes. Puddinger, det er et par puddinger på øvrige her. Nå kjør vi. Sånn er det... Nå kjør vi, grabben. Ja, jeg er med. Aper, palla, ralla, ralla. Nei, de... Å, satan, han er på seg. Nei! Ok, gå frem, gutta. Jeg er på vei. Nei, faen, der kom den. Har du ikke noen annen å gjøre deg, just? Jo, jeg har masse med det. Så putt kniven din, så slir deg, så går du og gjør den deg. Nei! Bare spå noen der akkurat nå. Nice, bra jobba. Herlig. Dog tanken min! Nei, fy faen, just! Åh! Fy... Selvfølgelig. Det er det som er sånn. Åh, du som har vett den filmen, Gud, så vite hva han har filmet.
Just! Just! Jeg har bare en ting å si. Kjør den til deduksjonen før du begynner å legge den ut. Så videoen hører dette her. Payback. Payback, det greit. Det som deilig. Payback eller payback? Ah, det kjipt at folk har hatt 14 og 9 år slik liv da, når de prøver å kytte rom. Nei! Hva er det du sa for noe? Uff. Jeg får det verste at 14 eller 9 i vi... Jeg begynner å bli lei da, jeg vet det, satan. Just! Du har drept meg 8 ganger nå. Just! Ja. Nå skal jeg være ydmyk. Vet du, jeg skal... Hør nå. Jeg hører. I really suck. Neida. Bare ikke si kakk etterpå nå, for da vil jeg fire. Ja, nå kommer den... Der, enda en som har en liv og slik. Fader. Just sitter jo og streamer alt dette her. Nei, jeg streamer ikke. Just. Nei. Jeg må trykke på en knapp for å ta opp. Du har faktisk en Nemesis-tegn og spørsmål. Nå en par timers tid. Ja. Bare kan få skyld. Selvfølgelig. I really suck. Nei, se der! Kan du se i scenen? Pleier jeg å finne deg en annen plass å gjemme deg på, kanskje? Nei. Du som tror å sprenge ting i fjellbiten. Nei. Takk skal du ha. Det må mer filmen det, jo. Payback is a bitch. Defan, han defer. Nei! Nei! Dorten, altså. Ja, faen, dumme, jeg løper jo til granaten, ikke? Arming! Nei! Ah! Jeg tror sniperen kommer til å miste... Ja da, takk skal du ha. Sniper øverste i Jotunheimen. Jeg løper skitt, altså. Faen. Jeg tror vi må begrense meg litt, så jeg ble sånn klaustrykt. Jeg må jo sove i garasjen i natt. Jeg vet, du har en jobb å gjøre oppe på siden her. Det